record temperatures, drought conditions, and water restrictions are now having a severe effect on the production of food. Europe's rivers are disappearing. Record-breaking heat waves. På grunn av alt regnet. Den har ødelagt korn og poteten. Klimaet forandrer seg. Warning of devastating consequences for the region. Nesten umulig å få snø i skiløpene. Worst drought ever recorded. Det blir varmere. Europa brenner! Nordlendingene må se langt etter den ekstreme varmen i sør. Det blir fryktelig vått og temperaturer rundt 10 grader. Vått det blir det også på Vestlandet og i Trøndelag. På Sør- og Østlandet her fortsetter det med ekstremtørke og høye temperaturer. Vi skal se nærmere på Follo-været, nærmere bestemt Ås. Her blir det ekstremt varmt i dag, hele 51 grader. Flere av gjestene ved ukefestivalen har flippet ut på grunn av ekstremvarme. Og festivalen kan bli en flopp, og det er jo ikke akkurat tommel opp. Det er ikke bare vitsene i ukerevyen som blir tørre. I langtidsvarslet fortsetter det med ekstremtørke og høye sommertemperaturer i oktober. Sommertemperaturer i oktober. Sommer i oktober. Sommer. Sommer. Sommer, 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 sommer. Sommeren er her, og vi kan gjøre som vi vil. Har vært i fire måneder, ta gjerne fire til. Med svinging i lianer og andre ferieplaner. I et Norge der alle sammen bader. Nyttårsaften færes i 51 grader. Jeg er dehydrert og brent på hele kroppen. Du hindrer det med en øl. Softis også. Og hashtag YOLO. Ikke nok vann. Evig skolbrann. Sommertider uten stopp. Fyrka tommel opp. Vi kaster av morakker og glemmer Santa Claus. Se vi til Kygo og Tropical House. Jeg svetter og har kronisk sand i trusa. Men vi sjekker det bare ut. Ble solbrent i går, fargen består. Nå er jeg oransje, da blir det vann. Skriver i bappa folk. Flipp og tommel opp. Jeg bruker 100 000 på reiselivet. Har jeg bare turen utenfor min dør. Trenger ikke all inclusive lenger. Nada cerveza. Ikke vær en bummer, hot girl summer. Alle vil knulle i en verden uten kulde. Digger min sommerkropp. Flipp nå tommel opp, sommer i oktober. Alle sammen smiler, heter slag i hodet. Magen den kiler, livet er på topp. Flipp nå tommel opp. Ai, den S foi sinuva.
Goibia. Og her har vi en G for Goiben, som er meg. Vi vet jo at du heter Gorben, Gorben. Men hva skal vi gjøre på den siste dagen av sommerleir? La oss spise is! Jeg kunne tenke meg noe annet søtt, egentlig. Jakke er så digg! Nå må du gi deg, Synnøve. Jakke er alt for digg for deg. Hallo! Nei, men hallo, for helvete! Unnskyld, har du en softis, kanskje? Ja, klart vi har en softis. Vær så faen sko! Tusen takk. Hei, kan jeg få en båtis? Tut, tut! Ja, klart du skal få en båtis, din lille rass! Du da? Har du ikke peng, du, de fattigløs? Jeg har egentlig ikke råd til is, jeg. Mamma er alenemor og jobber og sliter hele tiden og har ikke så god råd. Så mor, de er ikke så mye hjemme? Nei. Men far din, da? Mamma sier at hvis den drittsekken fortsatt lever, så sitter han sikkert under en bro og drikker bort trygda si. Nei, du. Jeg hadde faktisk også en sånn helvetes far en gang. Men du, ta så bli med inn i onkel Kyrre sin iskiosk, så skal vi nok finne en måte å få i den lollipop. Ok! Rabarbra, kommer du, eller? Rabarbra, er du fattig? Nei, ikke heng med hodet, bare fordi du ikke har gjort til is. Fordi jeg vet om en opplevelse som er helt gratis. Hva da? Vi kan hoppe fra det høyeste hoppetårnet. Det høyeste hoppetårnet? Men er ikke det farlig da? Var det ikke noen som døde der i fjor? Jo. Men han kunne sikkert ingenting om tidevann. Fordi da han hoppet, da var det høyvann. Og nå er det lavvann. For et vantet argument. Vi gjør det! Ja! Ok, du må holde båtisen. Den kan ikke svømme. Ok, nå hopper jeg. SUP står for stand up paddleboarding, men det langt ifra boring. Fra april til september padler jeg med stil, tar en rast helt alene i nærheten av Kil. Jeg padler mens jeg står, det mitt ok. Verden ser mye bedre ut i to knop. Aldri mer Ryanair på lang distanse, med brett og åre i ren eleganse. Med bølg så høye. Og hvorfor har ikke brettelivbøye? Havet er dypt og monstrene nærmer seg. Hvordan kan jeg vite om det er høy eller sei? Men det monstrene ikke skjønner er at håren min er en gønner. Du har ikke sett en krokodille.
lille tår før jeg har slått deg ned med min åre. Ikke vær ypp med ei på supp. Supp, supp, supp. Gi full pupp, pupp, pupp. Eller ligg og tupp. Tidenes kupp. Det er lett å ha det fett når du padler på et surfbrett. Supp, supp, supp. Gi full pupp, pupp, pupp. Eller ligg og tupp. Tidenes kupp. Det er lett å ha det fett når du padler på et mine. Ikke tenk på det. Ingen andre gjør det. Så, hva gjorde du i helgen da? Jeg har det faen der skatejenta med noen lekser. Men er ikke det en synd da? Det er kanskje smart arbeid, men jeg tror ikke jeg havner i helvete for det. Jeg skal be for deg uansett, jeg. Ja, det er sikkert lurt, ja. Siste året på high school. Vi kommer til å dra så sykt mye damer. Sykt mye damer, da. Hei, fuck dere da! Er det leksa mi? Ja. Nice. Ikke tenk på det. Skal ikke det. Hei, Janie! Kjenner du de? Nei, selvfølgelig ikke. Vi gikk jo på søndagsskole sammen. Nei, men hei, unger. Så godt å se at dere er tilbake fra sommerferien. Hei, rektor Fairchild. Skal si dere gutter vokser altså til for hver eneste år. Det er så deilig å se skolegården fylles opp med nye elever som er klare til å lære nye ting og bli besuddlet. Ja, i det, forresten, vi får en ny utvekslingselev her i dag, så jeg håper at dere kan ta godt imot henne. Er det jeg ser der bort et rullebrett? Det er jo ikke lov her i skolegården, men... Men da henter jeg deg klokka 8 i kveld, da. Ja. Hun var jo pen hele tiden, jo! Halla, er det du som er den nye utvekslingseleven? Nei, tullekopp! Vi har jo sittet ved siden av henne i 3 år nå. Jeg er Janie. Og jeg er single. Hei alle sammen, jeg er den nye! Nei! Svarte! Jeg har fucka noe veldig opp! Hva du mener med fucka opp, og hvorfor har du på deg haikostyme? Jeg driter meg skikkelig ut! Og dere kommer til å skjønne det snart, og da er det for sent! Skjønne hva da? Bra jobba, Ingebjørg! Du kommer til å bli mobba resten av året! Livet ditt er ødelagt! Hva er det du snakker om? Nei, vent litt! Har du skjønt det? Jeg må bytte skole nå! Går du med haikostyme, fordi... Så falt jeg også! For et lavpunkt! Og så må jeg krype vekk fra dere! Og det er så mye mer ydmykende! Nå skjønte jeg det! Og jeg elsker å feie piper! Du trenger ikke si til meg, Tony. Vi har feire, og vi vet det begge to. Beklager så mye. Det går fint, men liksom chill! Ja, ja. Nei, men da dykker jeg ned første pipa! Sånn som det!
Jeg vet hva du skal. Jeg står rett her. Jeg ser deg. Hei, hei, hei. Ikke meningen har vært til bry, men kunne dere vært litt mer still? Vi er også woke studenter. Dette er nemlig vårt klubbhus, så vi prøver å søve her. Ja, jeg ser at hun der trøtt, hvertfall. Insinuerer du hens kjønnsidentitet? Det går fint. Jeg identifiserer meg som kvinne. Nei! Det går ikke bra, Flo Jasmine. Jeg ble faktisk veldig krenket på dine vegne. Nei! Sorry, sorry! Sorry! Sjefen min her mente det ikke, altså. Og vi skal selvsagt være stille, ikke sant, Tony? Ja, ja. Vi feirer, vi klarer bare ikke helt å skjule entusiasmen når pipene skal stakes. Ja, men det er helt sant. Vi feirer over alt vi kommer over. Prøvde du akkurat å vitse om seksuelle handlinger uten å belyse hvorvidt samtykke var involvert? Det er ikke morsomt. Vi i Asfolk Students kjemper for at ingen skal bli støtt av noe. Noen gang! Skjønner, men vi skal prøve å være stille, altså. Så dere kan bare gå og legge dere igjen. Nei, jeg tror vi blir her, ja, og passer på at ingen flere støtes. Ja, ja. Nei, men da får jeg bare hoppe ned første pipa da, hvertfall. Å, jeg elsker å stake. Å stake gjør meg bli. Og pipa den blir staket, om det er lov å si. Nei, det er det ikke. Ja, greit, greit, greit. Det her er jammen en av de mest skittne pipene jeg har vært i. Men nå er den gullene ren. Så da kommer jeg opp. Sakte. Hvorfor kan du ikke la meg komme opp da? Det er blackface. Oi, huffa meg. Det vet ikke jeg hva er engang, ja. Men da tar jeg bare på med denne lua her og kommer opp allikevel. Hva er det dere glo på da? Du er rasist! Nei, du er deg selv. Jeg er ikke støtt. Er dere det? Nei! Queen! Du er modig! Ja. Jeg tror egentlig vi bare kan si oss ferdig her. Med mindre dere er støttet. Nei, ikke cut to black! Ikke gjør det! Kan jeg stole på deg? Ja. Ok, takk Gud. Fordi jeg må fortelle deg noe. Ja. Sommeren var ikke bra. Nei, hvis jeg skal være ærlig, så var den forferdelig. Og det er fordi jeg har drevet meg skikkelig ut. Ja, og det som skjedde. Nå skal du høre. Det som skjedde var... Halla, hva skjer? Hei du, nå skal du høre. Siril har ikke hatt en så bra sommer. Skal være helt ærlig, har hun hatt det helt forferdelig. Hun har dritt seg skikkelig ut. Hun skal akkurat si hva det var. Nei, men hallo på do. Hva er det som skjer her? Du, Siril har ikke hatt det bra i sommer. Hvis hun skal være ærlig, så har hun hatt det helt forferdelig. Hun har nemlig dritt seg skikkelig ut. Halla, er det her det er party, eller? Du, Siril har ikke hatt noe bra i sommer. Skal være helt ærlig, så har hun hatt det helt forferdelig. Hun har dritt seg skikkelig ut. Nei, men hallois, folkens. Hei. Hallo? Nei, er det den karen? Ja, du, jeg er faktisk mett oppi noe. Hun Siril på jobben. Ja, hun har ikke hatt en bra sommer. Hvis hun skal være helt ærlig, så har den vært helt forferdelig. Ja, hun har dratt seg skikkelig ut. Men jeg kan jo sette på høytaler, så får du høre. Hallo! Hei, du, Siril har ikke hatt det bra i sommer. Helt forferdelig, faktisk. Hun har nemlig dratt seg skikkelig ut. Hun skulle akkurat til å si... Hallo!
Hei, å, Cyril har ikke hatt det bra I sommer. Helt forferdelig. Nå dreier seg skikkelig ut. Hei! Hva som skjer her? Hvorfor jobber dere ikke? Cyril har ikke hatt det bra I sommer, og har faktisk hatt det helt forferdelig. Nei. Ja. Vi kommer rett ifra. Det det huset. Og I Sava. Hva det som skjer her? Nei, nå skal dere høre. Cyril har ikke hatt det bra I sommer. Helt forferdelig, faktisk. Har dritt I seg skikkelig ut. Det bare å fortelle oss det nå. Ja, da jo halve kontoret samlet. Ja. Kommer det flere? Skal vi se. Nei, vi har alle skuespillere nå. Ja, vi det. Ja. Ja vel, jeg får vel bare fortelle deg det som skjedde I sommer. Da jeg der reit meg skikkelig ut. Ja. Så det som skjedde var at... Det som skjedde, det var at jeg har glemt det. Nei! Husk! Nei, det var skikkelig synd. Ja. Nei, kanskje jeg begynner å bli litt senil. Hvem vet? Det I så fall vært forferdelig. Hva heter du? Jeg heter Flo Jasmine. Det var støkt. Nei, men skal du ha noe her, eller? Nei. Ok. Velkommen igjen. Herregud, for en norsk pytt, Lars Mummi. Og Oliver ser jo I toppform. Ja, vet du hva? Og du snakker om toppform. Skulle vi ikke ha tatt oss en sånn burger? Å, jeg elsker baconfett for kvelden. Ja, du der. To burgerer, litt pronto. Vi ganske sulten begge to. Ja, dere det, ja. Ja, nei, men da kan dere velge mellom Beyond Burger og Jackfruit Burger. Ja, vi tar den med mest bacon. Ja. Dere vil ha bacon, ja. Ja, nei, men det tar litt lengre tid. Og det fordi at kjøttet må tine. Hva du sa nå? Ikke bacon klart! Nei, altså, her har vi vegonorm. Så hvis man vil ha kjøtt, så må man spørre om det. Spørre om kjøtt? Du dum I hodet? Vet du hva det her? Det har gått for langt. Jeg føler meg krenka! Krenka? Trakka I salat Men vi må stå sammen for maten Og flest en menneskerett Kjøttkonsumet på retrett Fell ut rosinen av pølsa di Slik veganiseringa tyranni Det ikke tar man, det ikke demokrati Vi må være det Tyranni. Saken ender I Strasbourg, og
straffen blir å la oss velge for. Året 1972. Kongsvinger får en ny innbygger. Jeg var på vei hemmet fra jobben på sagbruket, og da hørte jeg en voldsom lyd fra bilen. Hva fant du? Da fant jeg en Julius! Jan Gressrotmoen tar raskt gutten under sine vinger. Og etter en kort tur på rådhuset får gutten både navn, personnummer og en familie. I 1978 begynner Julius på skolen. Her gjør han det godt. Spesielt i gymnastikk, heimkunnskap og engelsk. Julius, han var en ordentlig luring. Han klarte aldri å sitte stille. Men alt er ikke lett for Julius. Etter nasjonale prøver innser Julius at han ikke lenger kan vinne fram på skjerm. Språkvanskene holder han tilbake. Han må på utredning til spesialist som finner ut av at Julius er dyslektiker. Han var mye lei seg og utenfor. Fotballen blir trøsten. Ja, vi merket jo at noe hadde skjedd. Det må skyte i mål! Det må skyte i mål! Han ble mer fokusert på treninga, samtidig som han ble mer innesluttet utenfor banen. Men god ble han. Men god var ikke godt nok. Han begynner å bruke anabole steroider. Hans daværende samboer Marianne var en av de første til å merke at personligheten hans endret seg. Julius skulle egentlig være på trening. Men da jeg kom hjem, så var alt lyset på kjøkkenet, så sto Julius med buksa nede. Og mens han sto der, så satt han en sprøyte i låret. Etter denne hendelsen flyttet Marianne på en hemmelig adresse. I 1990 kjøpes Julius av Start fotballklubb. Her får han 50 000 kroner i årslønn. Dette tilsvarer 100 millioner i dagens penger. Han begynte å ruse seg, og det sklei skikkelig ut. Julius forsøkte å forhandle seg til høyere og høyere lønn for å finansiere det økte dopforbruket sitt. Men en dag sa ledelsen i Start fotballklubb stopp. Året er 1996. Julius har mistet jobben i Start fotballklubb for flere år siden, og han sliter med å finne seg fast jobb. Han ruser seg daglig. En svart BMW sjangler gjennom Kristiansands gater. I bilen sitter den nå 24 år gamle Julius. Han har inntatt diverse rusmidler som hasj, kokain og Red Bull. Men rusen er ikke det eneste problemet. Julius sin lille kropp når knapt ned til pedalene, og han sliter med å se over det mørke dashbordet. Klokken 15.46 treffer BMW-en en familie på 8. Alle dør momentant, utenom lille Timmy, som blir satt på barnehjem og dør av tuberkulose på lille julaften. Julius blir arrestert på stedet. Det som retten hele tiden måtte spørre seg om da, igjen og igjen, var om Julius egentlig var tilregnelig. Men ingen klarer helt å finne ut av hva som er så spesielt med den unge mannen. Men så skjer det noe helt uventet. I salen sitter den 36 år gamle veterinæren Guri plutselig. 20 dager! Så innså jeg det! Julius er en... Julius viser seg å ikke være et menneske, men en apekatt.
Retten gikk jo mildt sagt helt bananas. Det konkluderes med at Julius ikke kan straffes etter norske lover fordi han er en ape. I stedet så blir han sendt til den lokale institusjonen for dyrevernbeskyttelse. Dyreparken i Kristiansand. En ape? Ja, det forklarer jo alt! Ja, han er jo en ape, jeg visste jo det. Seriøst? Men for noen ble nyhetene for mye å svelge. Han er et menneskebarn, og de som ikke ser det, de vet ingenting! Og kan man egentlig klandre en far som aldri ville gi opp håpet? Tisselegen. Hvis det ikke går artig det var med så mange i kirka her på en søndag, det var jo litt artig. Så satt den der aska midt i veien for... En slags aska det her. Å, Gud fader! Det ligger jo en mann inni der. Kjenner han pina den nesten ikke igjen. Hva er for noen det her? Åh, dere, det er pina den Lars Niklas. Jeg så det. Nå så jeg det. Åh. Ja, det stemmer jo det. Vi er jo samlet her i dag for å ta farvel med han Lars Niklas. Som forlot oss alt for fort da han treffte bakken i 240 km i timen. Hadde han bare brukt fallskjerm. Men så han sa selv at skal jeg først hoppe ut av et fly, så skal jeg gjøre det på ekte. Og ingen var mer ekte enn han Lars Niklas. En mann treffte bakken, og en engel har forlatt jorda. Det står i Johannes kapittel 3, 16 at... Ja, der står der at... Ja, det er jo ikke så nøye egentlig. Han er jo ikke her allikevel, altså. Men... En mann har nå forlatt oss og har reist opp til Gud, vår far, i himmelen. Og av jord er du kommet, og i jord skal du ligge. Amen. Hva det var slags lyd? Jeg tror det kom ifra kista. Jeg skal bare se her om... Jeg tror om han har glemt å ta ut mobilen. Åh. Ja, den lå jo i baklomma. Åh, for en lukt her. Åh, herregud. Så er det. Ja, dere, det er jo Biril. Dere, skulle vi ikke ha tatt den siste Biril for å hedre han, Lars Niklas? Jeg tror vi gjør det. Vi får se her, hvis han kan holde her selv. Vi får se. Nei, jeg får ikke med meg alle. Jeg tror jeg må...
Det har flett litt rundt på dere. Hvis dere som sitter her bak, du kan jo komme litt fram her. Sånn, og så kan jo dere som sitter der i midten, kan jo liksom bare trekke ihop en. Sånn, og så du på kanten der, du kan jo komme fram her og sette en. Bare sette deg her fremme med kista, sånn. Jeg skal hjelpe deg fram. Jeg er jo gentleman. Jeg er lam. Ja, Guds lam. Så tror det her ble litt bedre. Åh, herregud, for en lukt her. Kjapp. Så her. Hvis dere bare smiler nå. Kan dere ikke prøve å smile litt? Det ser ut som at noen er døde her. Kom igjen. Sånn. Kom igjen, smil. Der har vi det. Jeg tror det ble steikbra. Ja, ja dere, nå har vi jo brukt litt ekstra tid her. Og jeg har egentlig ikke tid til å være her nå, for jeg er nemlig dobbelt boka. Så hvis dere selv bare kan bære ut kista, så lempo i hålet, så han Gundar har grov på sørsiden av kjerkegården. Så dere kan jo bare trille med den der stolen bort, og så skuffa nu tid og hive litt mål på. Ordner vi resten på mandagen. Dere skjønner, fruen har tatt opp bisettelsen av dronning Elisabeth, så jeg skal hjem og se på. Der snakker vi en ekte begravelse. Gå i fred! På linja. Men det går buss for tog, ikke sant? Nei! I dag kjører vi faktisk buss for tog! Hæ? Vi kjører buss for tog! Vi kjører buss for tog! Arbeid på linja gjør at vi kjører buss for tog! Alle sammen, velkommen skal dere være til en ny dag her i Kristiansand Dyrepark. Og i dag så er dere så heldige at dere skal få være med og mate Norges mest kjente apekatt. Så de som er interessert, det er bare å komme og stille seg opp her. Og i dag så er vi så heldige at billetterne, de koster bare 2490 kroner. Så da må jeg bare spørre. Er det noen spente barn her? Ja! Jeg må spørre på nytt. Jeg sa, er det noen spente barn her? Ja! Gi meg en yeah! Yeah! Gi meg en U! U! Gi meg en L! L! Gi meg en I! I! Gi meg en U! U! Gi meg en S! S! Og blir det? Julius! Jeg hørte ikke. Jeg sa, og blir det? Julius! Hvem er Abel som alle vil se? Julius! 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 Er dere klare for å se ham? Ja! Ja! Ta-da! Unnskyld meg, men jeg er veldig sikker på at det der ikke er Julius. Hva mener du?
ser du. Det er klart at det er Julius. Nei, jeg er veldig sikker på det der bare er en mann I kostyme. Nei, tull. Julius! Åh, ja. Ser du. Du, det her blir for dumt. Altså, hallo, det ingen av dere småbarn som vil være med og mate ham? Ja! Ja, altså, jeg sa småbarn, ikke bassister. Du kan gå opp til bandet igjen, du. Og spis han. Nei, ja, altså, nå om dagen så går det mest I øl og ostepopp. Det jo akkurat som mamma. Hei, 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 hei. Du, jeg vet ikke hva slags sånn apestreker du driver med her, men jeg vil ha pengene mine tilbake. Nei, du, så synd at du føler det slik, men... Kanskje hjelper det med en tilgodelapp I vår gavebutikk? Oh, jaså, hva selger de da? Nei, det går jo mest I sånn Julius-effekter, som t-skjorter og penal og kopper. Apekopper? Nei, fysj! Kom, nå går vi! Jeg vet om en pølse som digg, I hvert fall. Rar! Nå må du gi deg, Synnøve. Jakka alt for digg for deg. Tenk at det 5 år siden vi var her sist, da. Det føles som det var sånn 23 minutter siden, eller noe. Ja, noen ting kan man bare ikke glemme. Uansett hvor mye man vil det. Hei, Barbara, det var ikke så ille. Du lærte jo å svømme til og med. Ja, men noen traff bunnen, Synnøve. Vi vet begge hva som skjedde. Hallo! Jeg ble litt sen. What's up? Hva mener du egentlig? Jeg hadde ikke råd. Mamma sa det ble strøm eller klær, men jeg ville jo ha is. Og da jeg ikke kunne betale, sa isgame-selgeren at jeg kunne betale I natura. Herregud, det jo helt forferdelig! Ja, men jeg får ikke gjort noe med det nå. Det noe vi kan gjøre. Ja. Tenker du det samme som meg? Ja. Ja, vi kan si fra til en voksen. Vi må drepe han! Hæ? Når lærte du å si R? Han misbrukte rabarbra. Du kan få en gratis lollipop. Lollipop, lollipop, lollipop. Han får ikke slippe unna med det. Så vi må drepe han! Ja. Alle for en. Beste venner! Den fineste som finnes, du min hvite plastikkprins. Vi spilte fet musikk, Astrid S og Robin Thicke. Kan ikke skape stereo uten deg, min Romeo. Vi var med beste låten, men så falt du ut av båten. Jeg skulle kanskje holdt litt bedre fast. Det kun en for deg. Faktisk kan man pære med hvem som helst, bare motsatt side. Kan fortsatt nås. Minutens rekkevidden kun 30 meter, det var leit. Du må aldri glemme meg, my lover. De selger ganske bra erstatninger på power. Nå vil jeg svinne hen I sanden. Han har funnet seg en annen. Det Emanuel.
digg og helt fri for øret vårt. Jeg blir spist opp nå. Jeg trodde jeg var med for deg en kun en simpel ørepropp. Middag I dag, da? Stille! Jeg prøver å se på Ex on the Beach. Men herregud, du gjør jo ingenting her I huset. Nei, men så få Tonje til å sette på ovnen, da. Hvor Tonje egentlig? Hæ? Det var jo du som skulle hente I barnehagen. Igjen! Hun ditt av, kom også! Og skam deg! Åh, tenk å ha en sånn søtterkjæring I hus! Du har ikke rørt meg på flere måneder! Det fordi jeg hater deg! Jeg hater... Herlighet, Tonje! Hva alt det spektaklet her, da? Mamma prøver å se på TV! Det menn I bura på Naked Attraction! Jeg leker familie med Bamse. Huff, så kjedelig. Kan han heller ta og leke noe artig? Sånn som One Night Stand eller Skumparty? Det vet ikke jeg hva mamma. Du noe lite håpløs, da. Se her. Ta og leke med hun Barbie, som jeg kjøpte til deg. Mamma, Barbie skummel. Hæ? Hun jo digg. Akkurat som mora di. Store pipper, flat mage. Bamsemoms der bare en digere pupp som mage. Men jeg 8 år. Jeg bryr meg ikke om pupper, mamma. Du, da hun eneste. Altså, lærer du ingenting på skolen, eller? Kropp topp, jo. Altså, ta med deg Barbie ned på stranden og by på godstakene eller noe. Mamma skal ringe Magda. Men mamma! Nei! Hysj! Nei, ikke du, Magda. Du, hele måned, så du også på sommerappen til går, eller? Altså... Det der programlederen, Tonje, kan han til sprade rundt I hotpants med sånne lår? Det tyter ut, ja. Altså, det ser som en smelta softis. Ha! Jeg vet akkurat sommerkroppen synes du to. Nei, Ja, du Ja. Altså, bare fordi de mente av viljestyrke foran isboksen, da, så skal liksom vi skattebetalerne legge ut for at han får opprett seg inn I sommerkroppen. Det har jeg faen endelig råd til. Husk, Tonje! Ente råd til. Ja, du å trene. Ja, jeg å trene, jeg også. Ja. Trener biceps og rumpa og den her. Ja. Ja, men det gjør ikke seg selv, vet du. Nei, gjør ikke det. Nei, gjør ikke det. Ja, men du, de prekas. Ja. Prekas, hadde jeg. Altså, Tonje! Har ente jeg sagt at du ente skal bråke når mamma sitter I viktig samtale her? På telefon. Vent litt. Sant at du skulle dra på stranden med hun Barbie? Men jeg vil heller leke med Bamse. Han så god og myk, og så gir han verdens beste klemmer. Klemmer gode, dem. Ja. En stund. Helt til de sier de skal på butikken. Og så kommer de aldri tilbake. Og så sitter hun her da. Med en snørvalp og ente noen barnebidrag. Nei. Bamsemoms her skal på fatcamp. Kan ikke Lara bli sett med et sånt fleskeberg av en bønn. Hvorfor du så slem? Jeg såret. Mora di kanskje digg på utsida. Men hun har det faen ente bra inni seg. Det der jeg ventet på å høre I 2 år. Du må være stille når vi ikke leker, Bamse. Vent litt. Den stemmen der har jeg hørt før. Arne! Gro Bente, sorry at jeg dro fra deg. Jeg ser at du har forandret deg, og jeg klar til å starte på nytt. Ja. Så du bare forventer at jeg skal ta deg tilbake, sånn helt uten videre. Tok jeg feil. Se på det trynet der, da. Kom her, det bamsemons. Men liksom har pappa vært utkledd som bamsen min I 2 år? Tonje, nå trenger vi ikke å leke I familie lenger. Vi en familie. Kom her, sykken, så tar vi en kjappen. Jeg vil ikke være en del av den familien her.
Tid skjedde ulykka. Ah, nei, kroppen må ha ligget her i minst 2 dager. Snakket om skjorta di. Ja, for 5 minutter siden. Ja. I trist sak, altså. Jeg vet! Den er ny, og den skulle liksom få frem greiene mine. Jeg snakket om like. Ja, absolutt en stygg sak, sir. Nei, jeg hadde ikke akkurat swipet til høyre på det her, nei. Hva er status? Drill Louise er tilbake i butikken. Jeg sluker dem hele. Er det galt at syns han er litt digg for alderen? Føler meg takknemlig XOXO. Status på offeret? Ja, hun er jævlig død. Å nei! Vi skulle ha kommet hit før. Ja, før hun døde. Nei, i går. Det var tilbud på frukt. På Kiwi? Nei, på Rema. På appelsin? Nei, på Kiwi. Herregud. Hva er det, mitt barn? Å ja, ikke du. Fine brød. Takk! Det er så ny skjorte! Nei, i annonsen. Ja, se her! Tilbud på kneippbrød i dag. Ja, du burde slå til! Herre min, altså. Hvorfor gjorde du det? For du ba meg om det. Å ja, da beklager jeg. Ingen årsak. Takk. Bare hyggelig. Ikke tenk på det. Tenk på hva da? Akkurat, bare drit i det. Er ikke det veldig farlig nå? Kjernekraft.
kraft. Det står på kjernekar med handlekraft. Vi skal vinne, være meningsmåling. Med skjerm og avfall fullt av utstråling. Vi kan få evig energi. I bytte mot haveringstid. Kjernekraft, vår superkraft. En kjernekar med handlekraft. Som Spider-Man i Multiverse hopper vi til egen server. Skader ikke med større baller. Vi spaller og lander og det faller. Man får ikke energi og klima uten en liten Hiroshima. Og meteorologen melder syre regn. Går jeg hjem med mitt nye høyre bein. Vannkraft får ikke gjøre store slem. Vann heller vei for uran 235. Kjernekraft og superkraft. En kjernekar med handlekraft. Som Spider-Man i Multiverse hopper vi til egen strømmer. Skader ikke med større baller. Spalter uran til noe faller. Jeg har en vakker drøm om at Norge får ha sin egen strøm. Jeg har en vakker visjon om at hele Norge drives på visjon. Kjernekraft og superkraft. Thank you.
er 25% sjans for at jeg har faren. 20? Ok. Uansett, jeg har kjøpt en gave til ungen. Jeg kjøpte den sokken her. Å, herregud, så liten den var. Nei, syns du virkelig det? Skikkelig liten. Å, skål da, dere. Ja, skål. Hallo, det er faktisk min bursdag. Er det derfor vi er her? Ja, har dere ikke noen gave til meg? Hallo! Jeg har tatt med en venn, jeg håper det går bra. Ja, ja, veldig hyggelig. Nice! Det var helt greit, du kunne bare komme inn, Freya. Ikke vær så blyg, da! Det er litt høflig å hilse på de nye gjestene, da. Hei. Jeg er Thea. Hun sier hei, og at hun heter Freya. Men det visste dere kanskje allerede, fordi at hun er jo ganske så kjent. Nei, du, vær litt forsiktig med det der. Det der er min kake. Nei, stopp. Det er hei. Min kake. Hei, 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 hei. Hva er det som skjer her? Du, jeg bor her, og det er min bursdag. La Freya være i fred. Nei. Ikke forstyrr dyret. Nei, ikke ta på henne da. Kom igjen da. Unna. Nei, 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 nei. Nei, ikke gi henne øl og drikke eller selv. Kom igjen. Helt ærlig. Kom igjen. Flytt dere da. Du! Nå er det på tide å be Freya om å gå. Ja, men du sa jo at jeg kunne ta med en venn, jo. Ja, men jeg trodde jo kanskje du mente et menneske. Ikke en valross. Virkelig, Thea! Du vet hvordan du skal ødelegge festen. Freya her sliter faktisk sjukt med dårlig selvbilde på grunn av den feite kroppsformen. Men hun er jo en valross! Nei, nå vet du hva! Det er nok fra deg i dag! Kom deg vekk! Ja, ikke drit deg ut mer nå, Thea! Men det er jo hun som ødelegger! På tide å forlate! Åh! Nei, dere kom ikke det der! Nei, kom... Ja, hallo? Ja? Akkurat. Ja, men den er grei, Garstøre. Jeg skal sørge for at ordren blir gjennomført. Hei. Ja, dere, da er det kontrabeskjed. Nei! Nei! Nei, hva mener du da? Hvorfor gråter du, din lille grøftunge? Hun var jo så fin! Så uskyldig! Og vakker! Jeg lovet meg selv at jeg aldri skulle elske igjen. Nok en gang har staten avlivet min kjæreste venn. Hva mener du nok en gang? Alle kan gjøre feil, selv en dødsheit badeberte. Hvis eneste utåd var å stjele mitt hjerte. Ja, hun ødela en ribb faktisk. Helt ut av det blå. Min stålsatte sjel tror
Hei, jeg heter Biden. Jeg har kone, fire barn og jobber hele dagen som en president. En dag kom radiovernen inn til meg og sa, «Hei, du Biden, har du det travelt?» Jeg svarte nei. Så trykk på denne knappen med din høyre hånd. Nå må du gi deg, Synnøve. Jakka alt for heit for deg. Jeg tror du må kjøle deg ned. Smak på den her. Det var dritgodt, Barbara. Syns du det? Den hjemmelaget. Ja, det der kunne gjort profesjonelt. Vel, jeg vet om en iskremkiosk som ledig i alle fall. Ok, hvorfor har dere latterkrampe da? Hei, Gorben. Vet du hva? Jeg syns det urettferdig, jeg. Ok, here we go again. Det ikke vår skyld at ikke du klarte å rømme åstedet. Det da ikke min skyld at den iskremkiosken ikke var universelt utformet. Ja, men, ta det med ro. Han iskremselgeren kommer ikke til å gi noen en lollipop igjen. Ja, det lett for dere å si. Hæ? Det jeg som har vært i fengsel i 5 år. Og jeg holdt til og med kjeft til purken, jeg. Ta deg heller en is. Det seriøst den diggeste jeg har smakt. Snakker dere om meg? Jokk! Er det du fra sommerleirskolen for 10 år siden? Sindre, ikke sant? Synnøve. Men du kan kalle meg hva du vil. Digg. Du er. Nei, du er. Nei, nå må dere gi dere, altså. Jakk er ikke så digg. Hæ? Nå er du usaklig. Usaklig? Det er jeg som har vært i fengsel og opplevd ting som jeg aldri kommer til å glemme. Men dere hører jo ikke på meg engang. Fordi alt det dere gjør, det å spise is og flørte med gutter. Ja, men det jo sommer! Ok, du trenger ikke mobbe meg bare fordi jeg sitter i rullestol. Hæ? Vet du hva? Dere sitter der i de stolene deres, og så dere sånn. Og jeg heter Gorben, jeg handikappet. Klarer ikke å bevege på meg engang. Vet du hva? Dere drar meg ned i sola! Ja, men Gorben, det jo solstoler! Nei! Mobbere! Altså, betyr ikke vennskapsarmoene noe for dere, eller? Bruker du fortsatt det? Ja! Å, oh, herregud! Kom, Jack, så går vi heller og har ordning. Hva med deg, Rabarbra? Alle for en. Sayonara, carbonara! Hva?
Jeg har tenkt litt. For real? For real. Du vet den der Karpe-låta som går sånn. Hvem passer på purken? Hvem klipper frisøren? Ah, for real! Det er en bra linje som får deg til å tenke, liksom. Ja, og jeg har tenkt litt. Det må jo være frisøren. Hva du mener? Nei, altså, det er jo frisøren da, som klipper håret til de andre purkene. For real! Ikke for real. No real? No real. Jeg tror det handler om hvem som passer på purkene. Og jeg mener at det burde være andre purker som passer på purken. Ok, så det er liksom purker da, som passer på andre purker. Det virker jo ikke akkurat som det beste systemet da, hva med liksom lojaliteten mellom purkene og... Det var jo ingen som var lojal mot Erik Jensen. Men var ikke han en skurk? Jo, men han var purk først. En undercover purk som tystet på andre skurker enn purkeskurk. Sladrang skal selge bankas, for real. For real! Be real! Ah, for real! Cute. Vi rakk det. Men, hva med kongen? Kongen? Ja, hvem er det som passer på kongen? Kongefamilien! Og hvem er det som passer på kongefamilien? Se og hør! Og hvem er det som passer på se og hør? Redaksjonen! Og hvem er det som passer på redaksjonen? Karens! Og hvem er det som passer på Karens? Kommentarfeltet! Og hvem er det som passer på kommentarfeltet? Ingen. For real? Ja, det er nifst. Men hva med meg? Hva mener du? Hvem er det som passer på meg? Bro! Jeg passer på deg! For real? For real! Du er søt! Takk, ass. Thank you.
Se, Myrtel. Den skyen der ser ut som en elefant. Hvor da, Morgan? Nei, se der. Der en hund. Ja. Du, det så deilig å ligge her og se på skyen med deg. Det må være den beste daten vi har på lenge. Ja, men du, se der. Der et nyforelsket kjærestepar. Hæ? Hvor han? Her. Åh, du så søt. Men, hæ? Hva det der? Et helt avsnitt. Det står Myrtel var utro med han kissa på festen til han Anders. De hukka først på dansegolvet før de gikk inn på soverommet og hadde... Nei, vent, vent. Hvor det du ser det her, Morgan? Det står jo der. Rettatt med den der støvsugeren. Jeg ser ikke noen støvsuger. Og så rettatt med det der beltedyret. Ja, ja. Det er jo ikke så farlig. Det er vel ikke sant selv om det står der. Er det vel? Ok, så var jeg utro med kissa på den festen, men jeg var skikkelig full og vi hukka bare litt og så. Ok. Men det skjedde bare en gang, eller... Det skjedde også på julebordet, da hadde vi sex på do. Og når du var på jobbtur i våres, da hadde vi sex hos oss hjemme i senga vår. Og jeg skulle skifte laken og fortelle det til deg, men jeg måtte bare vente på det riktige tidspunktet. Åh, fy søren, Myrtel! Ja, men... Du så falsk! Morgan, jeg mente det ikke sånn. Kan vi ikke gå tilbake til å se på skyer? Ja, altså, det var skikkelig koselig, men... Det er det verste jeg vet. Ja, men du sa jo det var den beste date vi har hatt på lenge. Ja, men Myrtel, alle gode ting må ta slutt. Også dette forholdet. Morgan, vent da! Nei, vent. Hva er det det står der? Ho-re? Klokka ringer ut, og vi føler på en eufori. I dag dagen hvor det endelig blir sommerfri. Slutt på kjedelige plikter, bare grusomme hensikter. For nå sommeren her, og da skal man ha det gøy. Alt lov, drikke fem liter brus. Ingen grenser, prøve en liten snus. Alt lov, dilte etter de kule. Ingen grenser, kanskje begynne å pule. For en sommer det skal bli, nå som vi endelig er fri. Jeg tygger hubba bubba og tar på kapsen bak frem. For når skolen er slutt, er det lov å være slem. En litt rampete gjeng, som ikke går i seng. For nå sommeren her, du ikke trygg i kveld. Alt lov, hanekamp i hagen. Ingen grenser, gå naken midt på dagen. Alt lov, røyke masse hasj. Ingen grenser, overdose på dass. For vi ti i år, og du rår ikke over tida vår. Graver opp et lik vi kan kose oss med. Gutta mine filmer, så alle kan få se.
Tøm og røm. Dette er vår drøm. Man trenger ikke kondom når de har vært død i en måned allerede. Ja. Alt er lov. Krasje en sikkerbit. Ingen grenser. Sjekke opp en pedofil. Alt er lov. Drepe blindt uten nag. Ingen grenser. Tenne på et nabolag. For det skader ikke mer av alder. Når vi er under kriminell av alder. Og sånn. Men nok om meg. Hva tenker du å bestille? Jeg ikke så sulten, egentlig. Jo, kom igjen. Ikke tenk på pris. Jeg spanderer. Vel, ok. Jeg kan vel ta en sånn stor tapas-tallerken for to. Åh, for to? Så romantisk. Ja, du skal også bare bestille en hvis du er sulten. God aften. Hva skal det være på turtelduen i kveld? Kanskje noe romantisk champagne til en helt vanlig... Anledning? To glass av din dyreste champagnekeller. Ja, det skal bli. Dyr champagne! Du kommer meg bort, Ivar. Jeg heter Harry. Men det visste du jo. Ja. Kun det beste er godt nok for deg, gulljenta mi. Men Magga, jeg må innrømme en ting. Jeg tok deg ikke bare med på restaurant i kveld, fordi du har ei... Hei, Marte! Det er en helt spesiell ting jeg har lyst til å si til deg. Og jeg har tenkt på dette veldig lenge. Ok, nå kommer det. Vil du gifte deg med meg? Åh, ble du rørt? Nei, jeg må nyse! Trenger du lommepapir? Nei, det går fint. Jeg må bare se litt lyset. Ja! Så du sier ja? Nei, lommetørkle! Takk. Få se på den ringen. Den må ha vært kjempedyr. Det er en veldig spesiell ring. Man kan ikke sette pris på kjærlighet, vet du. Herregud, du er så romantisk. Harry! Men hvis man skulle sette pris på kjærlighet, hva er prisen da? Nei, det ble 3 månedslønner da. Nå har vi jo bare kjent hverandre i 2 uker da. Baby, når du vet, så vet du. Og jeg er helt sikker. Ikke sant, men... Selv om man er helt sikker, er det lov å ombestemme seg? Slutt å tulle, da. Ja. Og jeg sier ja! Nå! Men hvis jeg skulle ombestemme meg senere, får jeg fortsatt beholde ringen da? Alt som er mitt er ditt. Men sier du ja? Ja. Yes! Digg! Digg! Men du planlegger vel ikke å si nei senere? Nei, selvfølgelig planlegger ikke det. Nå! Men hvis jeg skulle ombestemme meg senere, burde jeg gjøre det før bryllupet eller etter bryllupet, og får jeg beholde kjolen? Nei, Keller, du har ikke bestemt seg helt enda. Nei. Og så er det nei nå! Ja, jeg har bestemt meg. Det var ikke så veldig overbevisende. Jo! Ja! Gi meg ringen! Nei, Magga, vent! Du må ikke sette på! Hvorfor det? Du må ikke sette på! Hæ? Nei! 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 Nei!
da? Jeg er Doc Angel, og jeg skal stå for underholdningen her i kveld. Velkommen til buffetkabinen på Color Line. Det som er så fint med å jobbe på båt, det at det er litt sånn som livet. Folk kommer og går. Noen glemmer man, mens andre brenner seg fast. Dypt inn i underbevisstheten. For alltid. Akkurat som han, Stine. Sorry. Der fløy tankene mine avgår igjen. Jeg tror egentlig jeg tenker på ganske mye som ingen andre tenker på. Den sangen her spilte jeg for kjæresten min i videregående. Jeg spilte den også i bryllupet hennes. Det er noe som har tenkt på at planker, de er firkanter, mens trærne, de er lang og rund. Men de er jo det samme på en måte. Her er Timber med Kesha. Aldri datteren min. Men noen gang så glemmer jeg hvor gammel jeg. Jeg kommer ikke på det. Jeg tror jeg glemmer ganske mye som ingen andre glemmer. Når du jobber på båt, så tenker du ganske mye på vann. Vann er ganske rart. Det er så mange typer. Ferskvann, saltvann, tungtvann. Tungtvann, ja. Her er noen annen type hiphop. Nå begynner jeg å tenke på melketenner. Hvorfor mister vi egentlig tennene våre når vi allerede hadde et par med helt fungerende tenner til å begynne med? Noen rekker ikke å miste dem engang. Det er mange som spør meg. Hei, Doc. Du som jobber på båt. Hvordan funker egentlig en båt? Og da sier jeg sånn, nei, en båt, det er jo egentlig liksom en bygning, bare at den flyter. Havet, det er litt som en by med migrerende bygninger som suser rundt. Hei, sier de. Hvor skal du? Buenos Aires. Aldri vært der, men har hørt at det er fint. Men du? Jeg skal ikke noen plass, jeg er en oljeplattform. Her er en sang fra en film om båter. Personlig er Team Johnny. Forresten, det er tilbud på med 12-pack med solo på tekstfrien. Løp og kjøp Deli Solo. 12-pack med solo er litt ironisk, egentlig. Men nå er det jo sommer. Og jeg tenker egentlig at livet, det er litt som et år med ulike årstider. Man blir født på våren når ting er nytt og friskt. Så kommer sommeren, alt blir varmt og man er fri. Man blir forelsket, stifter familie, legger vekk alt det vanskelige. Men så må jo sommeren ta slutt, så man må ta igjen alt det man skjøver bort. Da kommer høsten og
Du mistet den eneste datteren din og kona i sorgen. Men høsten kan jo være ganske fin også. Trærn får nye farger. Du kan gå på tur. Tenk på mye rart. Finn deg selv. Det kanskje mange her i kveld som har mistet noen regler. Ja, verden mistet jo dronning Elisabeth for ikke så lenge siden. Vi skal ikke hedre hun, men sang hun skrev da. Er det noen som har tenkt på ordet flip-flop? Det er litt useriøst. Det er ikke sånn bokhylle eller momsfradrag. Nei, det er ord for de høye herrer. Flip-flop, det er et ord for folket. Hvis jeg skulle ha funnet opp flip-floppen, så kunne jeg sagt sånn... Se, Stine, jeg har laget et nytt fottøy. Og så svarer hun, å, hva har du laget? Nei, jeg vet ikke, det ligner litt på en sandal. Det har ikke noen navn enda. Jeg tenkte kanskje å lage en navnekonkurranse på TikTok. Og så svarer datteren min, hva sa du? En navnekonkurranse på flip-flop? Nei, men det var fint. Der har vi den. Flip-flop, tommel-opp. Spenningen er til å ta og føle på her på Fredrikstad stadion. Hjemmelaget kunne virkelig trengt et mål her i sluttminuttene for å unngå bunnstrid. Oi, men der tikker de en hastemelding i nyhetsfiden. Regjeringen meddeler at Viken skal oppløses. Vi gjentar, Viken skal oppløses. Å, hele måned! Gutter! Gutter! Hæ? Vant FFK-kampen? Nei, enda bedre! Er et tilbud på sprøstekt fleskesvor! Enda bedre! Kommer det ny lange flotte bollerfilm? Enda bedre! Er du blitt uføretrygg da? Enda bedre! Har kona di forlatt deg? Ja! Oh! Gratulerer! Da kan du endelig gifte deg med kusina di! Men det er enda bedre. Du, si meg! Har du fått deg hytte på Valær? Det er enda bedre. Men hva kan vel være bedre enn det? Jo, nå skal dere høre. De der politikerne har bestemt seg for å desentralisere sentraliseringen. Så de sa kanskje yes, vi kan. But us can go! Prøv deg bort til et sted som er så flott. Fra Trøgstad til Halden, det er jo så rått. Regger til Staceman og hagler noen stopp, men da Viken kom, da stopper jeg opp. Men vi har kjempet oss frem, stått opp av vårt hjem. Nå kan vi endelig si prekes til Viken og herre måned. Østfold er tilbake! Bare tenk på alt det bra som Østfold har. Pølse i vaffel, Per Sandberg sin bar. Vi tjener kanskje minst, nå er mest på trygg. Da vi har det jo billig, bacon i Strømstad. Men vi har kjempet oss frem, stått opp av vårt hjem. Nå kan vi endelig si prekes til Viken, herre måned. Østfold er tilbake! Men det som er litt rånne kjipt da, er at det vil koste sånn omtrent 400 millioner å løse opp Viken. Ja, det er ille mange peller med snus! Ja, eller pakker med røk. Men vi får tilbake Østfold da! Ja, det er jo verdt det! Ja, ja! Jeg sier kjørn en gang igjen, Daniel! Kjør! Hei! Da! Thank you.
si prekast til Viken. Her med både Østfold tilbake. Det noen fra Østfold her, eller? Ja. Frekstad, Sær, Indre Østfold og Rakke, motherfucking sa! Hvem til dere? Men fuck Moss, fordi de vil bli med opp i sjus, og det, ja, det er litt sårt, egentlig. Så det. Vi har kjempet oss frem, stått opp av vårt hjem. Nå tar vi en sin prekast i Viken. Her er både Østfold er tilbake igjen. Vi har kjempet oss frem, stått opp på vårt hjem. Kom igjen, si prekast til Viken. Her er både Østfold er tilbake til alle de gode minnene med rabarbra. Synnøve? Rabarbra, du har blitt rik! Ja, man kan si at kroneisen har gjort meg til en royal premium. Og de da? Fått dem en liten familie? Ja, Synnøve er så digg! Gidjakk! Synnøve er alt for digg for dem. Jeg har ikke lett så mye siden vi var her på sommerleir sist. Åh, ja. For en trio vi var. Ja, ikke sant. Nei, ikke du, Jack. Gorben. Jeg har litt dårlig samvittighet for det vi gjorde mot ham. Ja. Gorben, hvor har de vært alle disse årene? Jeg har vært på Fylland. Åh, så forferdelig. Men går det bra med dem? Nei, jeg er døende. Men du kommer til å bli bra igjen. Nei, fordi det viruset jeg har fått nå, det er dødelig. Svarte faen! Vi har altså så mange gode sommerminner sammen. Ja, ikke sant. Det har vært så mange. Nei, Jack. Ikke deg. Men nå kjenner jeg det at livet mitt går inn i sin siste høst. Og selv om vi bare møttes tre ganger, så er dere mine beste venner, altså. Åh, ja. Men det er så synd at vi kvittet oss med de vennskapsarmbåndene. Vent litt. Hei, smørunger! Oi! Wow! Ja, det er fart i deg. Ja. Nei, men da som det er gjort, var deilig, så kan jeg komme med et siste ønske. Og det er altså å spise en båtis med mine beste venner. Så hyggelig, selvfølgelig. Nei, Jack! Ikke deg. Stikk av, du. Selvfølgelig. En for alle. Og alle får en. Ja, dere, sånn endte historien om de tre gode vennene. Ha en god helvetes natt! Thank you.
hjelpe